På mange måter så det litt trist at det EU som må puste oss i nakken for at vi får fortgang i denne type lovgivning. Nå loven god, altså. Utviklingen i EU på det justispolitiske området synliggjør at Norges utenforskap problematisk, all den tid vi ser at det en stadig mer dynamisk utvikling som på et gitt tidspunkt uansett får direkte betydning for Norge. Det foreliggende lovforslaget, det nylig vedtatte Stockholmsprogrammet og det såkalte datalagringsdirektivet jo eksempler på noe som viser det samme, og som gjør at man bør vurdere hvorvidt det gagner Norges justispolitiske interesser å stå utenfor EU. Hva Høyre mener om EU, det tror jeg de fleste vet, så jeg skal ikke si noe mer argumenter for EU nå. Loven som blir vedtatt i dag egentlig et ganske imponerende stykke arbeid. Vi har brukt fra Høyres side mye tid på å sette oss inn i en rimelig kompleks materie. Det tror jeg hele komiteen kan være enig i at dette ikke enkelt og veldig komplekst. Jeg har lyst til å berømme regjeringen og også embetsverket i forhold til åpenhet, i forhold til å involvere også opposisjonen ved behandlingen av forslaget. Jeg skal være helt ærlig og si at uten det så tror jeg kanskje en del av oss hadde hatt store problemer med å forstå loven hvis vi ikke hadde hatt bedre tid på oss til å virkelig studere loven. Og det må jeg si inspirerer til gjentagelse, at man faktisk får den type gjennomganger som vi her har fått, og som statsråden i sitt brev åpnet for på en god måte. Loven regulerer grunnleggende personvernrettslige prinsipper om formålsbestemthet, nødvendighet og opplysningens kvalitet, tilstrekkelighet og korrekthet og relevans, og at disse tilpasset politiets arbeid. Jeg tror vi har funnet en god balanse mellom personvern og politiets behov på vegne av samfunnet. For eksempel at politiet skal kunne behandle opplysninger i 4 måneder, selv om de ikke vet om opplysninger nødvendige eller relevante i forhold til et politimessig forhold. Det viktig at denne tidsbegrensningen kun gjelder opplysninger som viser seg ikke i det hele tatt å være relevante for politiets arbeid, og at det ikke gjelder for behandling av opplysninger i den enkelte straffesak. Det samme gjelder forslaget om at politiets informasjonssystemer skal være sporbare. Dette viktig for å ivareta viktige personvernhensyn som mange, for eksempel i datalagringsdirektivdebatten, opptatt av. For ved å loggføre hvem som har hentet ut ulik informasjon i registrene, så sikrer man jo da en etterprøvbarhet når det gjelder uautorisert bruk, som veldig mange bekymret for, ikke minst i forhold til lekkasjer som har vært, for eksempel i media. Og i den sammenheng så vil jeg fra Høyres side påpeke betydningen av at man i det videre arbeid med utarbeidelse av forskrifter til denne loven inviterer til en bredest mulig dialog med viktige instanser som for eksempel Datatilsynet, med sikte på også at tilsynsarbeidet som Datatilsynet skal drive i etterkant kan bli mest mulig effektivt, sånn at man har en forståelse både av forutsetninger med lovens vedtagelse, som kan være grunnlagsgivende, retningsgivende for kontrollen etterpå. Det viktig også at ett departement har et overordnet ansvar for vandelskontroll, og at de enkelte fagdepartementene fremover ikke vil ha anledning til å fremme forslag angående politiattester som ikke i samsvar med politiregisterloven. Jeg har lyst til å be statsråden si noe om fremdriften på harmoniseringen av spesiallovgivningen som da vil måtte skje, ikke minst i forhold til utenlandske arbeidstakere som søker jobb i Norge. I svar til undertegnede på skriftlig spørsmål datert 25. januar i år, så redegjør statsråden godt for at dette helt generelt medfører en rekke problemer som vanskelig å løse. Men i forhold til forsøket på å harmonisere spesiallovgivningen, så vil jeg be om at statsråden sier noe om hvorledes han ser for seg at dette arbeidet skal gjennomføres. Deling av opplysninger med andre lands myndigheter, det kan by på betydelige personvernmessige utfordringer. Det mener både Høyre og Fremskrittspartiet, og jeg vil også tippe at flertallet mener det samme. Press fra andre lands myndigheter kan medføre at Norge lemper på hensynet til personvern, for eksempel i kampen mot terrorisme. Jeg vil derfor også be om at statsråden sier noe om hvorvidt han åpen for å legge fram en samlet gjennomgang av praksis for utlevering av denne typen opplysninger, og for den saks skyld når evaluering av loven forutsettes gjennomført, om nødvendig i et lukket komitémøte hvis det taushetspliktsbelagte opplysninger eller annet som hindrer den type evaluering å komme ut i offentligheten.